så skal vi spille videre, og nå skal vi spille litt på trollstemt fele og så trekkspill. For det er noen lyaslotter som gikk på det du kaller trollstemt. Kivlemøyene for eksempel fra Telemark og Nøringen og Fanneturen og slike slotter. Men alt dette stoffet, det kan du spøle og improvisere over. Og det var jo det Myllergutten drev med også. Når han spilte sammen med Ole Bull, så benyttet han seg av det slottematerialet og tilpasset det, slik at det ble som en ny slott hver eneste gang han spilte. Han begynte på en annen måte, han bruket det fritt, men han kunne så mye. Når du samler opp mye musikk i deg, så har du muligheter til å variere og improvisere over ulike utgaver av samme slott og så videre. Men jeg synes det er så moro at med Håvard da, at det får en ny anledning til å kunne spille visse partier i dette her i samspill med de fine harmoniene og broderingen som Håvard stemte. Så da skal vi spille litt på trollstemt.